Forrige uke konkurrerte lagene i kyssing. Team Harald klinte til med seier og sendte Hilde hjem fra camp senkveld. Man blir jo pigg da, når man våkner med deilig å sove tidlig om morgenen. Glade mennesker rundt deg. Ja, og får så mye ut av dagen. Jeg synes det er deilig å snekke seg til å ha en skikkelig god dag. Står opp i 60, ja. Tar på meg ullundertøy. Pakker ned masse deilige skiter, tenker nå skal jeg ut. Ja, badetøy, ullbolter. Hører meg så fri. Jeg tror det var et tungt nederlag for Team Thomas å ryke på kyssing, ass. Ja, tror du de kommer sikkert til å være ganske gira i dag? Ja, de kommer til å være gira, kyssingira. De to siste konkurransene, ja. Vi har vært litt for redde for å tape, tror jeg. Ja. Jeg er jo fremdeles ikke noe glad i å tape. Det er ikke noe sånn at du blir vant til det eller noe sånt. Nei. Hvis vi øver oss på å tenke sånn, det viktigste er jo ikke å vinne. Kan ikke vinne hver gang, gutten min. Ja, men det er sant. Det er viktig å formidle. Sånn for alle ungene som ser på sånt. Det er veldig viktig at man deltar, at man ikke blir redd for å tape i ung alder. Det er veldig viktig. Kan jeg ta den? Ta den? Kan jeg ta den? Ta den. Nå tar jeg liksom. Følg med. Ja. Fra og med i kveld kan dere skryte til venner og familie at dere har gått 5 miler på ski. Lagene starter, men går i ulike traséer. Første laget i mål unngår å miste en deltaker, og vinner i tillegg en kveld på Ilsetra med middag og spa-behandling. Vi har gått 1 mil på sjøen. Hva er det distanse da, si fra by til by? Det er Oslo-Moss. Da går Oslo-Moss? Ja, så det er ikke så lurt å tenke sånn. Else, hvordan tror du dette kommer til å forløse seg? Her er det viktig. Med attitude. Å gå på. Ikke så kjapt. Da har tiden man trenger. Hvordan skal man legge opp det på da? Lurer jeg på. 5 mil? Aldri gått 5 mil på skjøret? Nei, ikke heller. Jo, det har jeg faktisk. Det var veldig, veldig ille. Det tar så lang tid. Ja, det er jo en gammel. Helvete! Faen, så lang tid det tar! Men så artig! Det er jo en artig. Da får vi jo en lang dag foran oss. Mm. Det er det. Si, det er jo mange timer. Erling. Hallo. Det var en opplagt gjeng. Ja. I dag så er det jo 5 mil på programmet. Og det er jo god gammeldags 5 mil-trasse med en runde som jeg kjørte opp. Ja. Til de som ikke har gått så mye på ski. Som på laget mitt har vi et par av dem. Noen grunnleggende tips, Erling? Ja, sørg for at dere har godt feste, så gjelder det å klare å gli litt på skiene. Tusen takk. Jo. Tusen hjertelig takk. Da vil ønske deg riktig god tur. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. Vi skal gjøre deg stolt. Ja, bra. Du er lista for at han blir stolt av å skille lag i dag. Jeg likte den på vekt, da. Du klær dette, Else. Gleder meg. Det er sånn barndomsbygget. Jeg later som Erling hjemme. Pappaen min. Pappa, får ikke te! Skal du inn her? Skal du ha tommelen inn? Stemmer dette her nå? Det er så moderne, vet du. Jeg har jo ikke gått siden det var treski. Sånn. Lun god stemning. Senere i programmet. Au! Au! Sånn.
Lagene går samtidig ut fra Pellestova på Hafjell. Derfra går de i hver sin retning den 5 mil lange løypa og ender opp der de startet. 5 sekunder til start! Ready, go! Oi, oi, oi! For en tempo! Herregud! God tur til Thomas! God tur, ja! God tur! Staker litt forsiktig her. Prøver vi. Samme rytme. Nei. Har vi trua, folket? Ja. Ja. Er det føttene bra? Føttene bra. Hodet på plass. Du går litt sånn. Jeg går litt sånn. På liksom grineløkka. Skyv på hver ski. Skyv. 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 Ja. Skyv. Det går overraskende greit. Kjenner det selvfølgelig. Kjenner det i beina, kjenner det i armene. Nå har jeg fått den irriterende stemmen. Den stemmen som ligger bakom pusher. Nå er det bare å bruke glien. Nå er det å fokusere hvert enkelt tak. Selv om det er litt stille, så er det veldig god stemning. En lun god stemning. Det der er tegn på god stemning. Skal vi hjelpe madammen opp? Nå gir det etter. Det går ned. Nei, men det er fordi du hviler opp på en skit. Hardt rundt svingen. Oi, oi, oi. Det er bra, ikke? Kom igjen. Er du ned med nå? Det ligger og ruller litt. Holder du på litt for deg selv? Så er det ikke. Jeg kjenner jeg er sliten nå, så litt annet energinivå. Veldig ondt. Jeg kjenner at ondt under foten, ondt i denne tåbaren. Dette er jo like meningsløst som forrige gang. Det er jo drita kjedelig. Flott natur, men det er jo det samme hele tida. I 5 mil, altså. Det er jo drittkjedelig. Nå må jeg bare skjerpe huet mitt. Nå skal vi ordne opp litt. Litt gnagsårtendenser hos Lisa. Skal vi få Else litt varm drikke? Du må ikke skuffe deg over rundbeina. Så varmer den godt. Du er altså en liten prins. Du ordner opp. Du er så friluft. Du er så friluft. Ja. Men du er den tøffeste vinteriraneren jeg har møtt. Jeg tror ikke det finnes andre vinteriranere. Nei, det er kanskje det. Ja, vi har fått ising. Akutt ising. Det kom så fort. Veldig plutselig også. Det kom veldig rart. Jeg fattet ikke at det kunne komme så fort. Nå er det kommet til et punkt hvor det blir skikkelig slitsom. Hvor den mentale styrken er like viktig som den fysiske. Så nå må jeg begynne å tenke, som Erling Hjemme sa. Et steg om gangen, på en måte. Et mål om gangen. Det neste tre der, dit skal jeg gå. Ja, første steg er la oss komme oss til helvete vekk herfra. Ja, på frysjern. Ja, men jeg har turglede, altså. Det er turglede, altså. Timene går, og deltakerne nærmer seg halvveis. Der vil de møte det andre laget. Hvem er det? Hello! Oi, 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 oi! Det er turglede! Det er turglede! Det er turglede! Det går fort, altså. Nå kommer de til å gå enda kjappere. Da må vi gå enda kjappere. Det er bare å sette i gang. Jeg har alltid likt å gå på ski. Det som er veldig gøy å gå og tenke på oppi her nå, det er hvordan Nummis har det på nåværende tidspunkt. Han er ikke så glad i kulda, er ikke så glad i fjellet, er vel strengt tatt ikke så glad i å gå på ski. Så det kan hende at han er potta sur nå. Det er gøy det er å gå på langrenn. Det er gøy å gå på langrenn. Så inn der og gå på langrenn. Alle går på langrenn. For det er så inn. Det er så gøy. Det er så fin natur og plutselig. Det er jo ikke det, altså. Ja, det som er skummelt nå er at nå begynner det å bli mørkt. Og det er selvfølgelig bekymring i forhold til nedoverbakker. Oppover går det greit at det er mørkt. Så det kan bli ganske tøft, altså. Au, au, au!
Au! Au! Faen. Nå har jeg bare lyst til å brenne de skiene. Hvis jeg fikk velge nå om jeg skulle spist et helt badekar med bæsj, eller gått den milen, hadde jeg tatt badekaret. Mm. Det er helt greit. Vi ler med deg. Ja, nei. Nå er det mulig. Den kommer jo veldig lurer på deg. Oi da, nei, kjøp deg. Det er jo tårer, jeg. Kom her. Det er jo dårlig sted. Kom igjen, kom igjen da. Mengde har tatt teten. Og vi går for gull. Du har klart det. Hvem vil få ski? Fantastisk. Hva gjør du meg for det? Ja, det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Jeg synes det var en kjempeopplevelse. Jeg anbefaler alle. Jeg tenker at jeg skal begynne med ski. Jeg begynner med fem miler. Jeg tenker bare mot frukke, liksom. Det er jo og helst ikke øv, tenker jeg. For da får du meg friskt, rett og slett. Hei, Arling. Hei. Velkommen i mål. Takk. Jeg er full av beundring. Hvis jeg skal være helt ærlig, så hadde jeg ikke trodd at hele gjengen av dere skulle klare å gå fem mil. Altså. Det er team. Ja, det er veldig, det er imponerende. Tida ble altså ti timer og litt over ti timer. Hva var de på? De gikk på åtte timer. Så det var et par timer bak. Var det vi hadde planlagt? Og nå er det jo, venter jo middag og, på gjengen, og når dere sitter under middagen, så skal dere åpne den her. Ok. Ikke før. Ikke før det. Kom, så spiser vi middag, og så leser vi svartkonvolutt. Svartkonvolutt. Tusen takk, Arie. Hva er svartkonvolutt? Som vinnere av konkurransen får Team Thomas spa og en bedre middag ved Ilsetra Høyfjellshotell. Du gratulerer med seieren da. Skål. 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 Jeg tror Lisa og Else overgikk temperaturen vår. Ja. I mange hakk. Det tror jeg. De hadde kanskje ikke kondisjonen, eller styrken, eller smidigheten, eller teknikken, eller erfaringen. Men de hadde syken. Det er veldig godt når du er så cocky. Oi, her er det fint. Det er som en spillefilm. Og det er ikke noe som er så deilig som en stubbe når man har gått fem mil. Jeg klarer ikke å sette meg ned. Jeg vet, jeg føler virkelig at... Vet du hva? Jeg skal være helt ærlig, så er jeg mer glad i pølsen enn spa. Det er kanskje ikke lov å si i 2080. Jeg også må sitte der nede og få masse sånne jåler i trynet. Mm. Det var god. Yes! Nå har jeg tenkt å lese opp den berømte svarte konvolutten vi fikk av Erling. Erling. Er du klare? Ja, kjempeklare. Ja. Kjære Team Harald. Bra kjempa i dag. Dere viste stor styrke og mot i hele laget. Derfor blir det ingen utstemmelse i dag, og dere får alle bli med videre i Camp Sink. Yes! Gjør det, Ellie. Er det sant? Faen meg, partiet! Kom igjen, det er lov! Nå tar vi noen kjempegruppelov. Og jeg skulle så gjerne reise meg. Vær så... Jeg klarer ikke. Nei, jeg vet at du ikke. Jeg klarer ikke å reise meg. Else, kom bort til deg også. Else. Jeg prøver ikke å være her. Jeg må ta på pølsa di. Jeg må gjøre sånn. Det var bra, egentlig. Ja, det unner vi Team Harald. Ja. Ja. Nå er de sikkert så glad. Skål for Else og Lisa og Harald og Sigrid. Ja, fantastisk. Skål for dem.
vi kose oss, folkens? Ja. Er det lov å si at man er lykkelig også? Lykkelig, ja. Det er lov å være lykkelig, og så er det lov å legge seg.